Har du falt? Åh, ja. Nå tar vi deg over. Åh, foten min. Er det vondt her? Ja. Da skal vi bare måle blodtrykket ditt, Marie. Temperatur var 38,5. 38,5. Oksygenmetning 95. 95 på SpO2. 120 over 60. 120 over 60. 20 på respirasjonsfrekvens. Sammen med et udatrotert forkortet bein. Kan du ringe 113? Jeg ringer 113. Hei! Da har du kontroll på det. Det er ikke en ekte pasient, altså. Men det er en utrolig avansert simulator som gjør at det føles veldig realistisk. Like nede i gangen her, så har de et kontrollrom der de har kontroll på alt det som skjer her nede. Bli med, skal jeg vise. Nå er vi inne i kontrollrommet, og her sitter de og styrer alle de ulike simulatorene i de ulike rommene. Herifra så har jeg kontroll både med lyd og bilde inntil alle simuleringsrommene, der jeg sitter og følger med hva studentene gjør. Og utifra situasjonen styrer jeg hvordan pasienten responderer på behandlingen. Fortsett hold her. Jeg kan gi pasienten hjertestans, men jeg kan også vekke han til liv igjen. Sjokk litt. Avgitt. Start HLR. Pasienten er våken. I klinikk- og simuleringsavdelingen får du mulighet til å utforske og lære i et svært realistisk miljø, med tilgang til medisinsk utstyr og det nyeste innenfor undervisningsteknologi. Han har lungebetennelse, for eksempel. Fasilitetene våre er noen av de beste og mest moderne i Norge. I lag med dyktige forelesere og veiledere får du en uvurderlig sjanse til å trene på praktiske ferdigheter, slik at du blir godt forberedt for en fremtid som sykepleier. Bare skyller du inn. Det er veldig ofte at man øver på hverandre, og hvis man da er på ettermiddag og kveld, så har vi flere læringsassistenter som hjelper oss. Nei, nå ser du at han går inn på 1 time og 39 minutter. Ja. Da kan man se her. Her ligger de. Leina klar til bruk. Her er den største simuleringslappen vår. Vi tar hodet inn først. Oi, nå kommer pasienten. Hei, Leina. Veldig greit. Emma, du blir med oss, du. Ja, bare bli med inn. Dette her er Marie, hun er 78 år gammel. Ja. Hun ble funnet hjemme etter et fall. Det er observert et forkortet høyre bein. Metningen er litt lav, kan du henge opp 1 liter oksygen? Ja. Mulig, Laurens bror. Mulig tatt en røntgen her. Nå stiger metningen veldig bra. Da stopper vi scenariet der. Veldig bra jobba. Dette gikk jo kjempebra. Men vi skal øve mange, mange ganger mer, så vi er enda tryggere til når vi skal ut med ekte pasienter. Er dette studiet for det? Vi lover det et spennende og lærerikt studieløp.